Som toppsjef i Hydro er vi veldig opptatt av at våre ansatte skal se ordentlig ut. De må finne klær som passer til enhver anledning når de reiser rundt på kurs og konferanser og møter kunder i innland og utland. Derfor sjekke disse varene på disse sidene, så vil de finne noe som passer. Det er vi temmelig sikre på.